Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Dette kjempeuvant. Jeg annonserte jo på onsdag at jeg kommer til å gå over til norsk. Så dette min første video på norsk, og det veldig uvant å sitte og snakke til kamera på mitt eget språk, og ikke på engelsk. Jeg veldig vant til å ta alt det på engelsk. Men nå går vi på norsk, og det kjennes veldig deilig egentlig, fordi det mye lettere å forklare. Selv om jeg kan engelsk ganske godt, så det mye lettere å forklare ting på min måte og vise hvem jeg egentlig når jeg snakker det språket jeg snakker hele tiden. Så da starter vi da. Da vi over på norsk og nytt år. Jeg håper dere klare for å følge videre. Hvis du liker videoen, så må du gjerne gi meg en tommel opp. Da blir jeg veldig, veldig glad. Og abonner på knappen under, så får dere vite om alle videoene jeg legger opp. Jeg legger ut videoer 2 ganger i uken, onsdager og søndager. Om hovedsakelig mote, livsstil, reise, ja, det som opptar livet mitt, for det meste motrelatert innhold. Så jeg håper dere liker det. Og min første video på norsk kommer til å være mine beste kjøp i 2017. Dersom du allerede følger meg på Instagram og på blogg, så kan du gjette deg frem til hvilke ting som mine beste kjøp i fjor. Definisjonen av mine beste kjøp at jeg har brukt dem mye, at de har fått value for money, at de har blitt brukt nok til at kostnaden per gang per bruk ganske lav da. Så veldig mange av de tingene jeg har valgt ut ting jeg har brukt mye. Jeg har gått gjennom hele Instagram-profilen min for å se hvilke produkter som dukket opp mest ganger, eller hvilke plagg som dukket opp mest ganger. Og det disse jeg falt på. Jeg tror det 10 plagg, vesker, sko her. Så ja, skal vi kanskje bare starte. Jeg kommer også til å linke alt jeg kan i infoboksen under her, sånn at dere kan klikke dere videre og handle de hvis du vil, eller titte på de hvis dere vil, eller ja. Alt som fortsatt tilgjengelig. Noe av det her jo fra i våres og i fjor vinter. Så i våres, i fjor vår og i fjor vinter. Så det jo ting som kanskje ikke i butikk lenger. Men la oss starte. Kan vel kanskje starte med veskene, som mine beste kjøp. Jeg har jo kjøpt en del vesker, nye vesker. Jeg kjøpte en del nye vesker i fjor. Ikke alle på en måte har blitt brukt like mye. Jeg like glad i alle sammen, men alle har ikke blitt brukt sånn sinnssykt mye. Men denne fra Chloé, som Chloé Fay, tror jeg. I lyseblå med semsket grønt og med gull. Den kjøpte jeg på salg på Vinci her i Oslo i januar i fjor, på jeg tror det var 30%. Den brukte jeg masse. Jeg har ikke brukt den like mye nå de siste månedene, men jeg brukte den kjempemye i starten av i fjor, og hele våren, og hele sommeren for så vidt også. Og så det nå egentlig høsten og vinteren som jeg ikke har brukt den like mye. Den superpraktisk. Jeg er veldig glad i små vesker, men jeg får alt jeg trenger oppi her, og den veldig, veldig fin. Eneste som litt negativt at den faktisk sliter seg litt her. Jeg vet ikke om dere kan se det, men den sliter seg litt på grunn av den hempen. Noe jeg ikke synes veldig kult, og så sliter den seg litt her, fordi det her hele tiden tar når jeg skal åpne den. Så det litt ulempen, men igjen, altså kostnad per bruk ganske lav, så jeg veldig, veldig fornøyd med den. Veske nummer 2, som antageligvis ikke kommer som noe sjokk, min Gucci Marmont i blå velur. Det her størrelsen som nest minst, altså ikke den minste, men den som nest minst. Den kjøpte jeg i juni, tror jeg, i fjor. Og jeg har brukt den så mye. Den har blitt så godt brukt, og den har holdt seg kjempebra. Det ingen slitasje. Jeg har litt merker oppe på toppen her, etter at jeg driver og drar lenka litt over sånn, og da legger den her seg litt inntil. Så det helt holdent min egen feil. Den skal jo egentlig ikke brukes sånn, den skal brukes sånn. Så den har blitt brukt mye, og det ingen annen slitasje i det hele tatt. Den helt fin, også på innsiden. Jeg har brukt den i dag faktisk, så den helt full. Men den helt fin. Den var en veldig god investering i fjor. Og jeg håper jo at den blir like mye brukt nå i 2018, noe jeg absolutt tror den vil. Når det kommer til sko, så har jeg også blitt plukket opp litt sko. Jeg har ikke blitt plukket opp. Så har det også blitt plukket opp litt sko. Disse fra Chloé kjøpte jeg på salg på Vinci i sommer. Og de har blitt brukt så mye, vel å merke i sommer, fordi, som dere vet, så jo vinteren i Norge ganske lang. Og det ikke akkurat sesong for å bruke de her nå, men de ble brukt så sykt mye i sommer, og det jo perfekt å gå med. Det perfekt helhøyde, og man får jo absolutt ikke vondt noe sted av å gå med de her.
Så jeg har plukket opp de i burgunder også, som jeg kjøpt på salg i London. Jeg håper de blir like mye brukt. Jeg håper de i burgunder kanskje blir toppkjøp i 2018. Videre når det kommer til sko, så disse, begge parene faktisk, veldig mye brukt. Særlig de her. De her fra Iconic Shoes. De har jeg fått sponset. Jeg fikk de i fjor vår, eller på mai-juni en gang. Og de har jeg brukt så sinnssykt mye. Jeg har fortsatt lyst på de fra Gucci, så når jeg ser hvor mye jeg har brukt de her, så kan det godt hende at jeg investerer i de. Men de har brukt så sykt mye. Igjen, jeg kan ikke bruke de nå lenger, fordi det jo vinter. Men med en gang våren kommer, så skal de her frem igjen. De her fra River Island, og de har også blitt brukt kjempemye. Det jo så gode å gå i, det jo som tøfler, herregud. Det fantastisk. Og til boots, jeg tror nok dere har sett de her en del ganger. Jeg tror nesten jeg bruker de hver dag. De fra Vagabond. En sokkboot. De begynner å bli litt stygge, for jeg har brukt de så sykt mye i all slags vær. Nå har de slitte på tuppen, og de våte under, og æsj. Men de jo helt perfekte til alt. Særlig når jeg har slengbukser eller bootcut-bukser, så de her helt perfekte, for du ser bare tåa på de. De også kjempefine til litt sånn avklippte jeans, som jeg har veldig mye av, hvor du ser litt av ankeren, da slipper du å bli kald, så de helt perfekte. De har blitt brukt nesten komisk mye. Jeg har brukt de så mye at jeg nesten lurer på om jeg kommer til å måtte kaste de etter denne sesongen her, fordi de bare har blitt brukt så sykt mye. De fra Vagabond, helt nydelig å gå i, og hælen også perfekt. Og så har vi noen klesplagg. Det var ikke så mange som på en måte kom så høyt på listen over veldig mye brukt. Jeg er veldig heldig, jeg har veldig mye klær i skapet, så jeg rullerer veldig mye. Men det jo noen plagg som utmerker seg, som har blitt brukt veldig mye i riktig sesong. Den her, for eksempel, fra Wild Wool, som dere ser kanskje litt nuppete og litt hårete og litt sånne ting. Den ganske ny i høst. Den 100% kashmir, men den har jeg brukt så mye siden jeg fikk den. Den helt fantastisk, og den så varm og god. Og den på en måte den perfekte høyhalsgenseren som superfin under en kul jakke med et par jeans eller skjørt, eller over en kjole, eller under en kjole, eller whatever, for den helt perfekt, og den så myk og god. Så den anbefales absolutt. Jeg har absolutt veldig, veldig bra kjøp for, eller jeg har fått den. Men den helt super, og jeg sier ikke det fordi jeg får betalt for det eller noen ting, for det gjør jeg ikke, men jeg sier det fordi jeg faktisk elsker den. Det samme gjelder for denne her kåpen. Jeg veldig, veldig glad i jakker, så jeg henger meg opp i noen, men jeg har veldig mange jakker i skapet mitt. Men den her fra Morris en stor favoritt den høsten her, eller var en stor favoritt den høsten her, var fortsatt en stor favoritt denne vinteren. Den grønn med brunt og hvitt, og den helt nydelig, den helt rett. Jeg bruker alltid jakken min åpne nesten, bortsett hvis det iskaldt, jeg må lukte igjen. Men den så fin på. Den ganske lang. Jeg skal sette inn bilder sånn til å se hvordan det faktisk ser ut på. Den også har blitt brukt så mye, og en kjempeinvestering for vinteren i Norge, rett og slett. For den kjempegod. Jeg elsker den. Og så hopper vi litt tilbake til vår, sommer, tidlig høst igjen. Fordi når jeg gikk gjennom bildene mine fra vår, sommer, tidlig høst, så var det en jakke som gikk igjen ekstremt mange ganger. Og jeg vet jeg har brukt den mer enn hva jeg har tatt bilder av. Og det den her olajakka fra Big Book. Den helt fantastisk. Jeg vet ikke hva det med den, men den sånn perfekt oversize, perfekt lengde, perfekt farge. Den bare helt den perfekte jakken til sommeren. Jeg hadde den faktisk med meg i januar i fjor til Fuerteventura, for det var da jeg fikk den inn i klesskapet mitt. Og jeg brukte den jo nesten hver dag der nede, og så hadde jeg den også med meg. Jeg er sikker på at jeg hadde den med meg til Thailand, eller hadde jeg ikke det? Husker ikke. Men jeg brukte den ekstremt mye i sommer. Og jeg sikker på at den kommer til å bli like mye brukt neste sommer, så det her var også en veldig fin ting i skapet dette året, eller i fjor. Det her var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg glemte en ting. 2 sekunder. En ting til som jeg kom på som har vært en kjempefavoritt i skapet mitt, de her solbrillene fra Prada. Jeg fikk de tidlig i våres, fjor vår, og jeg har brukt de helt sinnssykt mye. Det favorittbrillene. Jeg bruker de, tar alltid de hvis jeg skal ha et par solbriller med meg som funker til alt, så tar jeg alltid med meg de her. De geniale. Jeg synes å investere på solbriller som du virkelig liker en veldig god investering. Du får brukt de så mye hvis du først på en måte elsker størrelsen, fasongen, fargene, alt mulig, så får du brukt de
sinnssykt mye, så er det bare om å gjøre å ikke ødelegge de, eller sette seg på de, eller et eller annet sånt. Så, det var veldig uvant å snakke norsk, men jeg håper dere likte det. Gi meg en tommel opp hvis dere likte videoen, og kommenter gjerne under på om hvilke av disse plaggene dere tenkte at kom til å havne i denne videoen. Og jeg vil også vite hvilket favoritt, eller hvilket beste kjøp dere har fra i fjor. Det har vært kjempegøy om dere har lyst til å kommentere under. Jeg putter inn en knapp her med mitt ansikt på, som dere kan trykke på for å abonnere på kanalen min. Og så legger jeg inn 2 andre videoer her. De vil ikke nok være på engelsk, fordi det her er første norsk video. Men da får dere i hvert fall se litt annet innhold hvis dere har lyst til det. Så ses vi igjen på onsdag. Jeg håper dere har hatt en veldig fin helg. Tusen takk for at dere så på. Ha det!